Har du noen gang tenkt på hva som er det viktigste eller det mest essensielle produktet når det kommer til bilpleie? Jeg mener det er bilsåpa, bilsjampo. Og hvorfor det? Jo, fordi at bilsåpe er noe vi bruker hele tiden i bilpleie. Når vi skal vaske bilen for en rask vedlikeholdsvask, eller vi skal vaske bilen for en forvask, vi skal vaske bilen før vi polerer eller legger voks, uansett så må bilen være ren, og det innebærer bruk av bilsåpe. Her har jeg Guion Bathe Essence. Bathe Essence er en av tre bilsåper fra Guion, og Bathe Essence er kanskje verdens mest konsentrerte såpe. Blandingsforholdet til den såpa her, og hold deg fast, 2000 til 1. Det vil si, en del såpe, 2000 deler vann. Til og med det blandingsforholdet, så får du en godt skummende bøtte med masse såpe i. Det betyr at på en flaske som dette her, så holder det med ca. 5 ml til en av våre wash buckets. Men en annen stor fordel som er noe jeg liker sterkt med Bathe Essence, og egentlig med hele Bathe-serien til Guion, det er hvor lenger den holder på skummet. For har du noen gang oppdaget når du vasker bil over tid at skummet blir flatt veldig fort? Men på Bathe-serien så holder skummet seg i bøtta i lang tid. Bathe Essence, den skal du bruke når du står i skyggen og bilen er relativt kald. Ikke bruk den på veldig varme overflater eller i direkte sollys. Det er veldig viktig, for her er det så høy konsentrert såpe at hvis det ligger kjemikalier eller såper igjen i lakken og det får lov å tørke inn, så kan du få merker. Men nok prat. La oss vaske bilen, så skal jeg vise deg hva jeg mener. 5 ml med i bøtta, så skal du se hvor enormt det er. Og for å demonstrere effektiviteten til denne såpa, så skal jeg forsøke å gjøre dette i one take, det vil si at det er ikke noe klipping, slik at dere kan stole på at ikke jeg jukser. Og jeg begynner med å ha vasket det jeg gjort i forkant. Jeg har vasket bøtta helt ren for kjemikalier, så det er ingenting i bøtta her. Jeg skal fylle opp litt med vann, så skal du se at vannet er helt rent. Jeg klarer å få det på kamera her. Jeg heller det ut, ja. Da ser du at vannet her er helt rent, inneholder ingen såpe, bare våte sko. Så da er en helt ren bøtte uten noen form for kjemikalier som kan være med å hjelpe til skum her. Fyller opp bøtta. Så kan det være vi må speede opp videoen litt. Her er det ca. 20 liter med vann. Godt ha litt lunk på vannet, sånn cirka litt over kroppstemperatur. Det vil alltid hjelpe til skummet det også. Jeg tror vi sier det er greit. Da er det vann til litt opp i bøtta her. Nå skal jeg dra kameraet litt nærmere og vinkle det ned så dere ser vannet. Da ser dere at vannet her er helt rent. Det er ingen såpe i dette vannet over hodet. Og så skal jeg finne høytrykksspyleren bak her, for jeg bruker høytrykksspyleren for å demonstrere at vi får skum. Og du legger også merke til at jeg har nå tatt vann i bøtta først, og det skal man gjøre uansett for å sikre at man får riktig blandingsforhold. For hvis man tar såpe i først, og spesielt med Guion Bathe Essence, så får man altså bare såpe, rett og slett. Så dere, så skal jeg altså ta Bathe Essence her nå. Så tar jeg altså 5 ml, det er egentlig litt under en kork, men på andre såpe vi har, så tar vi kanskje 2-3 korker. Her så tar jeg da en kork, har jeg ned bøtta, setter flaska til siden. Og så rører jeg litt rundt i vannet, slik at såpa får fordelt seg. Ikke noe sånn voldsom mixing her. Dette er en konsentrat, så vi får delt den godt ut i vannet, så vi begynner å skumme litt. Men følg meg nå, når jeg nå setter høytrykksspyleren ned i vannet og drar ut, så skal du se hvor mye bare den ene korken skummer på altså en 20 liters bøtte. Er det ikke helt, helt rått hvor mye den her skummer? Altså det var én kork på det vannet her, og det igjen, det skummet her, det holder seg sånn gjennom hele bilvasken din.
Og da det jo bare gøy. Nå gjorde jeg altså det i ett, i en tagning, uten noen klipping, noen form for juks. En kork med Guion Bade Essence gir deg en 20 liters bøtte med mye skum. Og det betyr at en halv liter bare med Guion Bade Essence holder i lange, lange tid. Men hvorfor kjøpe vanlig bade da, hvis den så bra? Igjen, dette et konsentrat som man skal passe på at bilen kald. Hvor jeg kanskje heller bruker vanlig bade i den vanlige vedlikeholdsvasken, hvor det litt høyere temperatur, hvor vi kanskje ikke alltid har muligheten til å vaske fullt ut i skyggen, og så videre. Så disse to fyller hverandre ut, men igjen, dette Bade Essence altså, verdens mest høykonsentrerte såpe. Nå skal jeg hive meg over og vaske bilen, og mens du nyter bilder av det, så det din tur. Lykke til!